Men på papiret favoritten var veldig fornøyd da Eirik Nilsens 56-40 her på Fidelforsiden altså, i landbanebassenget. Svømmer her i bane 5, den øverste av de to gule banene. Det er Nilsen Eirik som vender 1700-deler foran Sande, og 600-deler bak der Nikla. Og Stavik Thomas Myhre starter til. Men de fire skal skille seg ut. Foran Eirik og Sande. Det er Nikla som tar innslaget, nummer 2 i juniorkort. Så var han juniormester 56-90. Og Eirik Nilsen må reise med 56-90.